Men som tiden har gått, så har det vært så mye i øyekroken og i ørene mine av musikk som jeg ikke har kunnet filtrert gjennom gitaren, så jeg måtte ha lært meg mye musikk utenom. Så i dag er jeg vel en musiker som spiller gitar. Gitaren er jo et veldig gammelt instrument, og røtter til gitaren går jo så langt tilbake, og jeg har i perioder vært veldig interessert i lutt også, og spilt en del luttmusikk, og den dag i dag så er vel renessansemusikk, og spesielt luttmusikk av John Dowland, ligger mitt hjerte veldig nært, så det har jeg lært veldig mye av.